Jeg heter Svein Ingvold Pedersen. Jeg daglig leder ved Nordnorsk Kunstnersenter, som også driver Lofoten Internasjonale Kunstfestival. LIA her i Lofoten. Festivalen den startet opp i 1991. Da var den første kunstfestivalen i Lofoten. Det var en regionalt orientert festival. I dag så det en internasjonal festival hvor vi inviterer kunstnere fra mange ulike land. Det installasjoner, film, fotografi, maleri, det kan være lydkunst. Vi har også arbeidet en del med performancekunst. Så det et bredt spekter innenfor det som man tidligere kalte billedkunst. Festivalen har ingen faste visningssteder. Det vil også si at vi for hvert eneste LIA så må vi ut og finne noen steder vi kan vise kunsten. For det vil si at vi kan plassere samtidskunst i helt nye sammenhenger og helt nye settinger. I 2017 valgte vi for eksempel å legge hele festivalen i Henningsvær, som et lite fiskevær noen kilometer her utenfor Svolvær. Jeg tenker jo at for de som bor her oppe og vokst opp i Lofoten, så det klart at det å komme inn på et fiskebruk eller en nedlagt fabrikk, det jo ikke noe sånn eksotisk i seg selv. Så for de det jo kanskje heller sånn at kunsten kommer et steg nærmere noe de kjenner fra før. Altså det på en måte ikke sånn når man går inn på et svært nytt signalbygg eller et gammelt ærverdig museum med store søyler foran, som liksom allerede har laget en slags terskel da. Så det klart at vi lager jo et annet type møte mellom publikummere og kunsten. Alle elever i grunnskolen kommer jo og ser LIAF-utstillingen. Så jeg tror at her har vi antageligvis noen av de best samtidskunstutdannede skoleelevene i hele Norge. Lokalsamfunnet her i Lofoten jo veldig viktig for oss. Altså, vi har jo utrolig mange gode hjelpere og veldig mye god støtte. Det hadde vært helt umulig å gjennomføre festivalen uten. Driftstilskuddet fra Kulturrådet jo vårt være eller ikke være. Altså det den absolutt viktigste delen og den største delen av vår basisfinansiering. Hvis ikke så måtte vi som veldig mange andre hoppe fra isflak til isflak med en veldig stor usikkerhet. Så det tilskuddet gir jo en fantastisk mulighet for å tenke langsiktig, sånn som med LIA-festivalen. Her på Kunstnersenteret så har vi også et ideal om at den ideelle samtidskunstorganisasjon den har akkurat like lav terskel som folkebibliotekene har når det gjelder publikum. Altså det der vi ønsker å komme. Vi vet at det litt igjen, men det målet vårt, at vi kommer oss dit.